Jeg går inn for at vi skal ha nødvergerett for hund, det vil si at vi skal kunne verne hunden vår mot rovdyrangrep, da om nødvendig å avlive et angripende rovdyr. Vi må kunne regne hund som husdyr, og for mange så også hunden rett og slett et familiemedlem, og tanken på at den ikke skulle kunne verne hunden sin mot rovdyrangrep, den for de fleste av oss urimelig. Så det ingen annen løsning på dette problemet enn å sørge for at vi får nødvergerett for hund. Og så vidt jeg skjønner så har svenskene også innført det nå, og det vil stride mot folks rettsbevissthet at rovdyra skal kunne ta hunden vår uten at vi har anledning til å verne den. Jeg går inn for at vi skal få anledning til nødvergerett for hunden.